Jeg heter Håvard Toreid. Jeg har nettopp tatt over driften på gården etter mine foreldre. Jeg driver med mjølkekvote på 220 tonn og full framføring av kalva. Takk for sist. Takk for sist. Går det bra her? Ja, det går ganske bra. Ja. Jeg har fått en del kalver nå de siste dagene. En kom i går kveld, faktisk. Ja. Som mentor så er jeg en sparringspartner for unge bønder, eller nye kunder i felleskjøpet. Nykomlingen, eller? Ja. Har du noen strategi på når du avvanner kalven? Er det mengde kraftfôr, eller er det alder? Nei, de pleier å gå opp når vi tar det på alder. Så en sånn 2-3 måneders alder, da prøver vi å avvende mjølk. Da ja, bruker du mineraler på kvigene, eller? Ja, vi kjøpte mineraler i pelletsform. Jeg tenker at det kan hjelpe Håvard med fôringen og optimisere driftet fra kalvestellet og frem til det er mjølkeku. Og ikke minst på framfôringen til yksene, og setter jo fôrplaner slik at den treffer mer i forhold til målet som en satser. Da. Nei, det blir jo fort at du går i de samme fotsporene, at du gjør som foreldrene dine gjorde. Og ikke ser kanskje de nye mulighetene så lett. Da. Det er jo også veldig fint å få en mentor som Tony innom. De kan hjelpe deg litt grann, og hvordan du kan optimalisere driften. Arbeidet med unge bønder det er utrolig inspirerende. De er gjerne kunnskapsrike og engasjerte, og ikke minst utrolig motiverte for driften. Og ønsker jo å bli litt utfordret på å gjøre det bra. Så, som fagkonsulent så fant jeg å bryne seg enkelte ganger på forhold til fôring og den biten.